Du trenger kanskje ikke å være med på introen da. Nei, ikke sant. Og så kommer du inn på annen da. Husker jeg ikke hvordan resten av sangen. Jo, jeg spiller den der... Kommer du inn på annen? Ja. Jeg vil komme inn på annen. Altså, det går jo to gitarer der, egentlig. Ja, så altså, er det to gitarer som spiller det samme her på... Nei, det er den ene gitarren som spiller. Jeg spiller alle tre, sant? Jeg tror det. Det prøver jeg. Ja. Så hvis jeg begynner på... Tio och halv fem.